I dagens tips skal du få se hvordan du kan gjøre skrift litt større I Windows og på programmene dine, slik at du kanskje slipper å bruke disse her. Følg med og se! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Med større og bedre oppløsninger på nye skjermer kommer også mindre ikoner og skrift som for mange kan være vanskelig å se. Heldigvis har Microsoft bygget inn noen smarte triks som kan hjelpe deg til å få større skrift I Windows, og bedre oversikt på hva som står på skjermen din. Og det enkelt å få til, bare se her. Du kan starte med å høyreklikke på skrivebordet og velge skjerminnstillinger. Nå får du opp bildet for skjermmenyen, og her, cirka midt på, finner du alternativet du ute etter. Du kan velge hvor mye du ønsker å endre størrelsen på teksten I menyen. Her kan du fint eksperimentere litt til du finner størrelsen som passer for deg. I dette eksempelet velger vi 125%, og som du kan se endrer Windows størrelsen på teksten med en gang. Her kan du se forskjellen på normal skrift på 100% I venstre vindu og 125% I høyre vindu. Og du kan tydelig se forskjellen på skriftstørrelsen her på menyen I Word. Det kan hende at noen programmer eller apper ikke helt optimaliserte for den nye størrelsen. Derfor vil Windows spørre deg om du vil fikse dette. Og her kan du klikke «Bruk». Under «La Windows prøve å korrigere apper slik at de ikke uskarpe», kan du slå på denne funksjonen. Og vips, så du klar. Nå har du fått større skrift I Windows og I programmene dine. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.